til Tobias Dahl Fenve. Imponerende. Orker du å si noe nå? Det er helt fantastisk kul løype. Veldig løpbart, men samtidig teknisk. Så vi må tenke og følge med hele tiden. Mye tyngre avslutning enn jeg hadde ventet. Det var ikke de lette 3 milene på kvitt? Nei. Så det var gøy det. Gratulerer, Tobias! Det var akkurat under 8.30 på klokka i hvert fall. Ja, det var under. Jeg har litt special her borte. Litt klaustaler til deg. Veldig lenge til noen andre kommer, eller? Ja, ja. Ja, det er cirka halvannen time, 1.20 kanskje, bak til han Vegard. Ja. Ja. Det var imponerende, ass. Ja. Takk. Var det tungt? Ja. Men det var lettere enn... Noen partier var lettere enn... Vent, jeg hadde bra bein liksom hele tiden, men... Ja. Det var... Det var noen partier som var tyngre enn det vi hadde trodd. Ja, altså det var mer stein enn vi tenkte. Ja. I hvert fall første del. Hei! Det var bra. Ja, det var ikke det siste du ville ha. Nei, det var egentlig det første. Ja, det var det, ja! Jeg har bare spist gel og banan hele dag. Kan ikke du bare prøve å rive i et stykke? Eller? Jeg kan prøve også liksom ta... Det er sånn covid-riving. Sånn. Takk. Sånn, takk. Jeg skal prøve å få det i meg sånn sakte, men sikkert. Gjør det. Tar, hvis det er greit for deg når du har fått spist og drukket litt, ja, så tar jeg en liten sånn intervju med deg. Sånn, gå gjennom løpet ditt, liksom. Ja. Ja. Var første delen mye hardere enn andre, eller den ja. Nasjonalparkdelen? Ja. På en måte liksom, men det var på en måte... Den første stigningen var jo ganske slag, ja. Så den gikk jo veldig greit, og så var det jo veldig raskt det neste partiet ja. Nedover der. Ja. Det var vel på, jeg tror jeg var på 5.15 jeg var nøye i bånd der ved den hytta. Ja, det er bra. Og så tappte jeg mye oppover da, så jeg var på 6.20 på toppen på den lengste stigningen. Ja. Ja. Du har en godt greit med det. Det har vært jævla varmt. Bare dramatisk. Jeg fikk jo gnagsår som jeg aldri har fått før i dag, ja. Av en eller annen grunn. Også, var det det som gjorde at du... Ja, blant annet da. Ja. Men, Men er det noen flere goods runners som har... Egil og IT, ja. Mens Simon og Christiane, de er på god vei. De ventes sånn 4:30 i natt. Oh, yes. Og Jonas og Mattis ventes også rundt 5. Ja, Mattis har tatt for mer i skolen. Ja, han har falt litt tilbake, men det ser som han er greit i. Ja, fy faen, det var vondt å ta seg. Plutselig bare skikkelig smerte midt under. Jeg vet, det var akkurat det. Det hadde ikke vært første ram. Ja. Men ta på å løpe 85.
ikke ler. Nei. Det må du tåle.